Hei, og velkommen til podcasten Pay It Forward. En podcast som løfter fram og viser fram singer-songwriter, musikere og andre som holder på med musikk, og som ikke har kommet igjennom det kulturelle nåløyet. Her reiser jeg land og strand rundt og finner fram i sånne musikalske skjulte perler. Er du en sånn som sitter med en drøm om å få vist frem din musikk? Kanskje markedsført Spotify-kontoen din eller YouTube-kanalen din? Da har du en unik mulighet til å gjøre det. Send meg en mail, så tar vi det derifra. Da håper jeg det at dere får en fin opplevelse. Velkommen til oss.
Hjertelig, hjertelig velkommen til en ny episode av podcasten Pay It Forward. I dag så har jeg den store glede av å få introdusere en kar. Han er 48 år, han er bosatt i Oslo. Og selv om han egentlig er fra Kirkenær i Solør. Vi skal bevege oss inn i et musikalsk landskap som sjangermessig sett, ja, vi kan, kanskje det er en sånn, det er en sånn salig blanding av contemporary music, eller moderne musikk, poprock, og litt sånn filmmusikalsk sjanger. Hjertelig velkommen til podcasten Pay It Forward, Frode Andresen. Tusen takk for det. Veldig hyggelig å være her. Jeg må bare si det med en gang. Altså, det her er stykket Circumspection, som vi hørte nå innledningsvis. Det står på min spilleliste over godnattsangen. Det er utrolig hyggelig å høre. Det er altså så vakkert. Før vi beveger oss inn i ditt musikalske univers og blir litt bedre kjent med det, så har du lyst å si noe om Circumspection, som er fra ditt første album, Tall Bars, Nothing to Drink? Ja, egentlig så ble den låta laget for nå cirka 20 år siden. Ja. Da var det en bursdaggave faktisk til mine foreldre. Som begge fylte rundt år det året. Mm-hmm. Så da var jeg liksom utfordret meg selv til å skape et eller annet som en gave. Når jeg skaper noe sånt som dette, så er det egentlig bare at jeg sitter ved piano og ser hva som egentlig dukker opp. Ja. Ja. Og sånn foregår det veldig ofte. Det er der det starter egentlig alle ideene. Så det dukket opp en sånn, ja, et tema som jeg synes var veldig fint, ja. Og som jo blir gjentatt ganske ofte i løpet av stykket. Og så kom jeg opp med en sånn mellomparti som egentlig bare kom til der og da mens jeg spilte inn. Og så heldigvis spilte jeg det inn, fordi hvis ikke så hadde jeg antagelig aldri husket det. Du er litt sånn her, litt sånn Reodor Felgen måte, og, altså litt sånn innfallsmetoden, du tar det, ja, ja. Du tar det på feelingen. Jeg gjør det, altså improvisasjon har vært en ganske sånn viktig del av, mitt musikerliv da. Ja. Jeg trodde vel egentlig jeg skulle bli jazzmusiker. Jeg ble ikke helt det, synes jeg. Det har vel litt med at jeg greier ikke helt å lokke meg innenfor den og den sjangeren. Nei. Og man støter jo på både lærere og utdanningsinstitusjoner som når man prøver å bli musiker, ja, som kanskje sier at ja, du er ikke helt der. Nei, ikke sant. Ja. Så da får jeg heller skape mitt eget. Ja, og det tror jeg er, det er jo kanskje det som er det aller beste, det at man finner sin egen vei og stil, ja, og uttrykk. Ja. Du startet jo ganske tidlig med musikk. Ja, veldig tidlig. Jeg var vel rundt 7 år, tenker jeg, da jeg startet med å spille trekspill. Foreldrene mine hadde av en eller annen grunn trekspill liggende bak sofaen. Så jeg fant det og ville prøve det da. Ja. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor akkurat det var greia, men det ble noe sånn, så jeg begynte å ta timer. Ja. Så det har vært gjennom ganske mye, sånn, mye gammeldans musikk og sånne ting. Ja. Men kanskje det som det førte til da, som egentlig er det viktigste som det trekspillgreia førte til, det er egentlig den
forståelsen av musik som man får litt automatisk ved at basssystemet liksom ordnet på en speciell måte, ja. Som sånn i musikteorien heter kvintsirkelen. Mm. Og da får man en sånn forståelse av hvordan akkorder forholder seg til hverandre, kan man jo si da, og hvilke akkorder som kan lede til det andre og, ja. Og så videre. Og da så jeg ble liksom veldig tidlig eksponert for det da. Har du begynte du å leke med harmonier eller? Ja, men ikke så mye på trekspillet. Nei, det skjønner jeg. For altså der ligger jo på en måte akkordene litt sånn fastlagt, mm. ferdig programmert, men vi hadde jo piano hjemme også. Ja. Og det ble på en måte lekeinstrumentet mitt. Så jeg har liksom hatt en sånn parallell vei med å lære av en lærer at du spiller sånn og sånn, mm. og du leser på notene sånn og sånn, og det sånn musikk, dette musikkstykket skal gjøres, du skal gjøre det sånn og sånn. Mm. og parallelt med det så hadde jeg min egen lekeverden på piano, da, kan du si, og fant ut av veldig mye på egen hånd når det gjaldt både akkorder og ulike skalaer og sånne ting, så... Mm. Og oppdager plutselig at setter jeg disse tonene sammen, så får jeg en blues-skala. Det var en veldig... Så åpnet en hel verden seg, egentlig. Du har... Jeg skjønner det at du har et godt gehør. Ja, det oppdaget jeg også tidlig, at jeg kunne ta ting på øret. Det var egentlig litt sånn overraskelse på meg selv, det. At... Plutselig så greide jeg å spille melodier som jeg bare hadde hørt. Mm. Men det også ble liksom på piano. Det ble ikke så... Jeg tror vel det har faktisk litt med den undervisningssituasjonen å gjøre. At det ble liksom, ja, der gjør du det sånn, og på det andre instrumentet gjør du det sånn. Ja, du har et sånt klassisk utgangspunkt. Ja, det kan du godt si, for jeg har jo vært i korps også, og det er også veldig sånn, eller var i hvert fall på den tiden jeg var der, var det veldig opphengt i noter og gjøre det sånn og sånn. En verden som jeg veldig glad for at jeg har vært i nå, men jeg har også vært litt sånn opprørsk mot det også, da jeg ble voksen, så var jeg litt sånn at nå vil jeg ikke drive med det. Nei. Startet med klarinett, og så gikk jeg etter hvert over på slagverk og litt sånn melodisk, sånn xylofon og sånne ting. Har du spilt pauker? Jeg har spilt litt pauker, ja. Det er et fantastisk instrument. Ja. Oh, det er det. Det er det, absolutt. Men det var liksom bak tangentene hvor du liksom virkelig fikk lov å utfolde deg og sånn ja. Du... Altså, det var på en måte ingen som sa nei til at jeg skulle gjøre det på andre instrumenter. Det ble bare litt at sånn, jeg tror liksom psykologisk så ble det liksom der jeg kunne lage min verden da. Hmm. Ja, du nevnte jo det at korps var på en måte noe, det var en periode i livet ditt, men du falt liksom ikke helt plassen din. Nei, det har vært en ganske stor del av meg under hele oppveksten, men jeg følte ikke at det var hjemme da, kan du si. Men det har vel hatt en ganske viktig påvirkning på deg? Absolutt, fordi etter hvert på trekspill så ble jo gammeldansen ble jo litt for enkel å drive med hele tiden, og så skal ikke jeg si at gammeldans bare er enkelt, altså. Men for å utforske litt og utfordre seg selv da. Så, og en lærer jeg hadde ville utfordre meg også, så var vi veldig mye innom klassisk musikk og ikke minst samtidsmusikk, så jeg har spilt ganske mye atonal musikk også, som jo er en utfordring for veldig mange å høre på, men og det er en utfordring for meg også å høre på. Veldig spennende å spille. Det er få stykker jeg liker å høre på, men det dukker opp litt. Jeg er jo veldig Zappa-fan.
Og det, han bruker mye atonalitet, og jeg tror nok en av grunnen til at jeg liker Zappa veldig godt, har litt med at jeg har utforsket den atonaliteten. Ja. Mm. Vi skal hoppe litt grann videre fram til 1993. Ja. Da skjer det jo litt av hvert, har jeg skjønt. Ja, jeg startet på folkehøyskole. Ja. På Rønningen Folkehøyskole i Oslo, på musikklinje der. Ja. Var på var kanskje et av de første stedene jeg liksom følte at jeg fikk utforsket. Ja, jeg følte meg hjemme da, i musikken. Okay. Jeg fikk gjort ting som jeg synes var viktig. Blant annet fikk jeg spilt inn første komposisjonen min der og sånne ting. Ja. Utforsket studio og muligheter der. Mm. Og ikke minst så møtte jeg da den jeg valgte å dele livet mitt med, Trine, som nå fortsatt er gift da. Kanskje det aller, aller viktigste med hele oppholdet der, tenker jeg. Absolutt. Og hun er jo også en musikkskapning med et ganske stort sangtalent. Vi skal komme tilbake til akkurat det der litt senere. Men jeg tenkte det at jeg har litt lyst til å høre på et musikkstykke til. Ja. Og du har valgt ut et stykke som heter Ludium 3. Ja. Vil du si noe om det før vi hører det? Ja, det er jo en del av, altså det er fra andre albumet som heter Ludium, hvor størstedelen av det albumet er en slags, kall det gjerne en liten suite da, med forskjellige, med små stykker som til sammen lager en slags helhet. Jeg har jo alltid vært litt interessert i den type musikk, og kunne hente litt former fra klassisk musikk og bruke det inn i moderne musikk, litt sånn som prog-rock-verdenen er. Ja. Ludium består av 8 forskjellige deler, hvor vi har preludium, et interludium og postludium, og så er det jo egentlig ikke noe som heter ludium. Nei. Av en eller annen grunn. men det synes jeg at det skal gjøre. Og jeg er ikke den første som har den ideen, da. Så, men det er 3 deler som heter ludium 1, 2 og 3. Ja. Og dette er da den siste delen, som er på en måte en slags, ja, jeg samler litt sammen noen temaer som har blitt presentert videre, og så lager det til en litt lang finale. Jeg liker veldig godt å bygge ting helt fra det bitte lille til noe litt massivt og stort til slutt. Så spennende da. Vet du hva? Da tror jeg rett og slett at vi hører på Ludium 3. Det jeg synes er en god idé. Ja. Da gjør vi det.
Frode. Det her, det var litt annerledes enn det første stykket vi hørte, Circumspection. Ja. Det er litt sånn der deilig svevende, så litt sånn, det har et sånt meditativt tilsnitt. Ja. Litt sånn postludisk preg, og det her er fantastiske B3-orgelet som ja. Ligger der. Oh. Ja. Ja. Og så har det et lite snev av noe sånn her, litt sånn filmaktig dramatisk preg over seg. Og så med den her grand tutti avslutningen. Det er veldig spesielt og veldig fint. Tusen takk. Som vi nevnte før vi hørte Ludium 3, så fortalte du at du traff Trine. Ja. Og hun var med i en Oliver-oppsetning sammen med Vesenlund, Harald Edesteen, Elsa Lysta eller Nikolaisen. Og det er jo ikke noe... Altså, hun var relativt ung. Mm. Så det er jo... Hun må jo tydeligvis ha det talent. Ja, ja, ja. Helt klart. Og... hun var jo med i en oppsetning ja, om det var år etter eller to år etter, det husker jeg ikke helt, men hun var også med i Sound of Music og var ganske nær å få hovedrollen der faktisk, også til å spille på Folketeatret, men hun syntes både selv og regissøren mente det var litt for tidlig. Vi skal snakke litt grann mer om det her samarbeidet mellom Trine og det er litt senere, fordi at det er et veldig tett samarbeid. Det er det. Men du valgte etter hvert å ta en musikkutdannelse på det som den gangen het NIS, som ble da Vesterdal eller Høyskolen i Kristiania. Ja. Og hva var grunnen til at du valgte å ta den utdannelsen? Ja, helt ærlig så var det fordi jeg ikke kom inn på noen andre ting. Altså jeg prøvde jo egentlig jazzlinja i Trondheim. Ja. Det gjorde jeg ganske tidlig, og det gjorde jeg nok alt for tidlig, tenker jeg. Og så prøvde jeg vel en sånn... blanding av pedagogisk utdanning, tror jeg. Jeg husker ikke helt hva den heter på Norges Musikkhøyskole. Ja. Men så er det jo litt det, både det å prøve å komme inn med piano som hovedinstrument. Man er ikke alene om det, for å si det mildt. Nei. Det er jo en ting, og så er det meget mulig at jeg ikke var helt reflektert over målsetningen da, med å studere der. Så de snappet opp kanskje litt sånn usikkerhet rundt det og sånt, og da prioriterer de jo gjerne andre som har mer klare mål, tipper jeg. Etter de årene på skolen så begynte du og Trine å jobbe i lag med lillebror Sande Larsen, han som vi kjenner fra Reisesjekken. Og det må du fortelle litt om. Ja, nei, altså det var litt tilfeldigheter. Det var jo ikke meg som var den som fikk hovedjobben der. Det var Trine som ble snappet opp via en, egentlig via en karaokebar. Altså lillebror har jo en god venn som heter Steven Eccles, som sikkert en god del flere vet hvem er, som snappet opp Trine da han hørte henne på en karaokebar. Og visste at lillebror var litt på leting etter å ha noen til å jobbe sammen med, som en sidevokalist. Og så snappet han opp, etter å ha hørt henne, så snappet han opp at jeg kunne spille. Ja. Og ville bare prøve oss ut, og da var det for meg å... Altså, det var en veldig rar verden å være i, for altså, lillebror, han øver aldri. Han vil bare sette seg ned der han spiller, se han publikum og bare sette i gang med det som faller ned i huet på han. Ja. Litt sånn ettersom hvordan stemningen er, så vi måtte bare henge oss på.
smule uforutsigbart, med andre ord. Helt uforutsigbart. Så jeg skulle da, han spilte jo piano, så jeg kunne ikke spille piano opp på piano. Så for meg ble det da å styre litt trommaskiner og prøve å spille bass med venstre hånda og litt orgel med høyre hånda. Ja. Og så måtte vi bare prøve å henge med på hva det var han egentlig gjorde. Så jeg, en del låter kjente jeg jo selvfølgelig. Og kunne ta ut fra hukommelsen og ut fra hva jeg hørte. Men ofte så spilte han jo noen akkorder der som jeg mente var feil, eller som var litt annerledes. Plutselig så hoppet han over et refreng. Altså han kunne finne på veldig mye rart. Og jeg vet jo at jeg har spilt på en god del låter som jeg... Ikke den dag I dag, ikke aner hva jeg for noe. Du fikk liksom veldig godt bruk for det her I gehøret ditt da. Jeg gjorde det. Og etter hvert, vi spilte jo sammen faktisk nærmere 2 år, tror jeg. Ja. Og etter hvert så ble vi så samkjørt at vi plutselig spilte den samme feilen på likt og sånn. Fordi vi bare skjønte hvor... Altså, stort sett jeg skjønte hvor han skulle han bare gjorde som han ville men det var veldig lærerikt da, fordi både Trine og jeg har jo vært veldig sånn feinsmekker I at ting skal være riktig og at ting skal gjøres sånn og sånn og at det liksom litt farlig å bomme og sånne ting her var på en måte litt rølp greit, bare det ikke tok helt, at det bare falt helt sammen selvfølgelig. Ja. Men altså, det var ikke så viktig å være, at det skulle være så presis, at det skulle være så riktig. Vi skulle kose oss og ha det gøy. Mm. Og det hadde vi virkelig, altså. Hadde det kjempegøy. Det kan jeg tenke meg. Men jeg tenker også det at det må jo ha vært en ganske forskjellig musikalsk verden å være I for deg som var nyutdannet musiker, og som du sier, med feinschmecker-stempel I panna, så... Ja, ja da, det var det, men på en måte så det passet egentlig veldig greit, fordi det var en litt sånn lærdom å ta med seg det også, som ja. Litt viktig, å ikke være for pretensiøs og for, for redd for å gjøre feil. Men jeg kan jo tenke meg det at sånn rent økonomisk så kunne du kanskje by på noen utfordringer. For å si det mildt, ja. Det var frilansmusikerlivet er særlig I en etableringsfase som jo var og lån både her og der så det var ganske vanskelig. Og ikke var det alltid at de vi ble hyret av kom med penger når de skulle. Så vi visste jo egentlig aldri hvordan ting skulle være. Og det var veldig slitsomt akkurat den delen. Og så tenker jeg vel også det at grensen mellom arbeid og fest, den var rimelig utflytende. Ja. Det var den. Ja. Veldig. Og det kunne ikke gå I lengden. Det var veldig gøy, og vi greide det. Det var fint, det var først og fremst veldig gøy, men det nytter ikke å drive på sånn lenge. Det tror jeg, altså de som lever I det, de tror jeg kanskje ikke får så gode helseprøver hvis de går til legen, for å si det sånn. Det noe som heter at å brenne lyset I begge endene. Ja, og det kunne fort ha gått den veien. Du valgte etter hvert å slutte med det, og så fikk du jobb på en barneskole I Oslo som musikklærer. Ja, jeg startet som vikar, og etter hvert ble det fast. Ja. Det var egentlig noe jeg gikk inn I mest, på grunn av at jeg måtte sånn rent økonomisk, så lysten var ikke så veldig stor. Det på en måte et yrke som
I hvert fall i starten, når du vikar, så det lett å komme inn I det da. Ja. Men I starten så var det ganske tomt å komme I gang og finne ut helt sånn hvordan jeg skulle gjøre det. Jeg var ikke lærerutdannet eller noen ting. Det var liksom bare det at jeg var musiker, som var det jeg kunne bære det på. Og så vel kanskje læreplanen I musikk rimelig kjedelig? Ja, jeg synes i hvert fall den som lå da, synes jeg var, det var både alt for detaljert og veldig sånn traurig og gammeldags, syntes jeg. Og det jeg I hvert fall ikke hadde lyst til å være, var de lærerne jeg ble utsatt for da, I musikktimene som jeg hadde på barneskolen, hvor jeg rett og slett hørte at de sa ting som var feil, og jeg følte at jeg liksom lå noen skritt foran dem. Da. Mm. Etter hvert så fant jeg ut at ukulelen var et instrument jeg kunne bruke. Så jeg innførte ukulele som instrument elevene lærte I mine timer, og det synes jeg litt mer vettugt at de kan sitte og synge sammen mens de spiller. Ikke sant. Vi skal snakke litt mer om tiden din som musikklærer, men nå skal vi høre et stykke som heter The Nightmare Part 2. Ja. Og jeg vet at der en litt spesiell story som med den sangen du har med deg noen gjesteartister der fra USA. Ja. Dette jo fra det siste albumet. Ja. Det jo et konseptalbum som egentlig en stor symfoni, rockesymfoni, tenkt som. Ja. Men når jeg lagde det albumet så merket jeg ganske fort at her hadde det vært fint med noen strykere. Mm. Og jeg har jo lenge hatt lyst til å bruke strykekvartett. I musikken. Ja. Jeg jo veldig fan av det George Martin gjorde for Beatles, hvor han innførte strykere I en del av låtene deres. Ja. Så jeg hadde lyst til å utforske det. Så jeg fant da, var så heldig at jeg fant en kvartett I USA, som, altså via nettet, som tilbød og spille inn da, på den måten som, heter, som vi kaller remote recording, som at de har sitt eget opptaksutstyr og sender musikkfiler som jeg da kan laste inn I mitt musikkprogram og mixe videre på. Og det var en utrolig fin greie å gjøre. Altså. Det var så spennende, og så viste det seg at disse var jo så enormt flinke. Okay. Så jeg kunne på en måte tøye litt stikken og utforske litt hva de faktisk I stand til å gjøre. Og den låta som vi skal høre da, den en slags sånn finale på denne symfonien, før det da egentlig kommer en liten sånn avrunding etter det igjen. Ja. Men dette en slags finale hvor greia var at jeg ville ha en sånn skikkelig rockelåt, hvor det virkelig skulle ta litt av, hvor jeg egentlig skulle tenke litt sånn streit rock, men plassere opp på en strykekvartett som gjør noe litt, sånn, litt utenom. Og så, når jeg da hadde lagd ferdig denne her rockesekvensen, så skjønte jeg liksom på slutten her at det må komme en liten hale her, en slags koda da, som vi sier. Ja. Og da... Ja, så vet jeg ikke, det ikke alltid jeg skjønner helt hvor ideer kommer fra, men av en eller annen grunn så tenkte jeg, nå går vi over til 7/8 start, et rasende tempo, og så greide jeg å finne, liksom, da skal vi ha en sånn gruv som sånn og sånn, og det låter altså det går ganske fort I egentlig alle instrumenter der, men så satte jeg meg bare til slutt, og, ja, men jeg trenger et eller annet tema oppå dette, en eller annen melodilinje som helt spinnvill. Ja. Og da satte jeg meg, så som jeg pleier da, ned ved tangenten og bare spilte noe. Ja. Et sånt løp på en litt spesiell skala, som går litt sånn opp og ned, som egentlig ligger utrolig fint til på tangenter. Mm. Det ikke så fryktelig vanskelig å spille hvis du har litt teknikk inne. Mm.
Og heldigvis så tok jeg det opp da. Hvis jeg ikke hadde gjort det, så hadde jeg ikke greid det gang nummer to. For faktisk så har jeg senere måttet øve på det igjen for å greie det på nytt. Se der, ja. Ja. Men så var jo da greia, oi, det hadde vært tøft med om hun på første fiolin kan spille det. Men så jo da det store spørsmålet, det mulig? Ja, det aner jeg ikke. Det teknisk mulig I det hele tatt? Ja. Så jeg sendte jo da dette og sa nærmest beklager for at jeg har tatt såpass av. Men da fikk jeg tilbake at, dette skal vi se på. Og dagen etter, jeg skjønner jo da at dette tente henne skikkelig, for dagen etter så hadde hun spilt inn. Såpass. Og det den innspillingen som... som på albumet. Vet du hva? Nå har du bygd opp forventninger så mye at vi rett og slett bare må høre. Skal vi høre på The Nightmare Part 2? Det synes jeg. Og det blir spennende å høre hva den her strykekvartetten fra USA, som for øvrig heter Atlus, har klart å få til. Da hører vi på den. Det gjør vi. Det må jeg si. Ja. Det var heftige saker. Ja. det er det vi har ment som også. Ja, det var utrolig tøft. Takk for det. Tusen takk. Og de leverer jo. Den strykekvartetten leverer jo. Det gjør de. Og det ikke bare førstefiolinisten her. Det går heftig for seg både... både på annen fiolin og bratsj og cello her. Jeg tror det, ja, for så vidt, det egentlig bare kodene hvor det virkelig går for seg. Jeg tror vel kanskje at de lo litt grann, kanskje celloen og bratsjen, fordi nesten hele låta fram til den siste delen I 7/8, så sitter de bare og spiller den samme tonen. Og det... ja, jeg tror vel de skjønner at det helheten vi ute etter.
Vi ska gå lite vidare. Ja. Och jag vill tillbaka igen till dig som musiklärare, för du började att fylla de här musikteamen med ting som du själv var lite upptagen av och ja. Att du följt att du var god i. Ja. Och Trine blev också involverad i det här med ja. Teaterföreställning, var det det? Mm. Ja, nej, vi fick möjligheten till att sätta upp ganska relativt stora föreställningar hvor hela trinn var med då i en eller annan form. Selvfølgelig noen hade mer ledende roller, men greia var lite att det skulle vara som alla var med på en eller annan måte. Och så fick jag jo heldigvis med mig bland annat Trine då. Vi var i starten var vi en till med också. Hvor vi egentligen lagde mycket av styckena själv sammen med eleverna också en god del och vi komponerade och lagde musiken själv också. Spännande. Ja. Och så det blev ju på något heldigvis jag tror det är därför jag blev værende där i 20 år. Att jag fick en sån kreativ bolteplats då. Ja. I skolan. Och att skolan också tillåt där och leka. Ja, det har varit väldigt viktigt. Hvis ikke så tror jag det hade kjeda mig ihjel, rett og slett. Jeg är väldigt avhängig av att måtte være kreativ, och dagliglivet i skolen blir, altså, ja, det är feil att säga att det är kjedelig, fordi det är ju en haug av utfordringer. Men det är ikke de utfordringene jeg är mest interessert i, for å si det mildt. Nej. Men du upplevde liksom det efter det har skönt så det var flinke elever. Ja, gud. Det var väldigt många talentfulla elever att finna. Jag blev ju tidigt på något sätt utsatt för en klass som var extremt talentfull. Jag fick egentligen drömklassen min i fange efter bara en 2-3 år. Okej. Okay. Hvor det da var en haug av talenter. Och intressen var för att göra musikting och teaterting var så enormt stor. Och det var otroligt spännande och flera av dessa känner jag fortsatt och någon är i alla fall som delvis i branschen och någon fick stora roller här och där och ja. Så kul. Så jag vet att jag har vært med å bidra til noen sånne dytt ut på scenen til en del elever som har trengt det. Det har betydd mye for meg også i jobben på skolen. Ja. Etter hvert som årene gikk, så fikk jo dere hjemme på privaten muligheten til å bygge opp et lydstudio. Ja. Dere begynte å lage en del musikk sammen, du og Trine. Altså, jeg er jo ikke noen vokalist, så jeg greier på en måte ikke helt å lage musikk som kan synges. Ok. Så derfor så lager jeg mye instrumental musikk, sånn for min egen del. Mm. Men Trine er jo en veldig god sanger, og etter hvert så ble hun også en veldig god låtskriver. Ja. Hun har jo ikke helt den teoretiske biten, i musik som jag har så hun är på något sätt lite avhängig av att jag hjälper till med allt det under då. Vokalen samtidigt som att jag är ju helt avhängig av att hun gör något vokalt och lager några fina sanglinjer och inte minst texter då. En god symbios då, känner jag. Ja, absolut. Och det här gick ju inte alltså i 2009 så sker det något. Fortell lite grann om det. Mm. Det var platekompaniet faktisk som startet en, altså de hadde så vidt begynt med en egen nedlastningsbutikk for musikk, hvor man kunne laste ned MP3-filer. Det var før strømmetjenestene hadde tatt av. Så de startet da noe som de kalte Juba, som hvor uavhengige artister kunne sende inn og se om det kom inn gjennom nåløy for å kunne selge musikk
via en sånn egen liten avdeling da, I medlastningsbutikken. Både Trine som artistnavnet Trine Kam fikk da komme igjennom, og jeg fikk komme igjennom med ditt. Ja. Så da ga vi ut begge to, vår første musikk da, kan du si, okay. I 2009. Det du beskriver her, det jo nærmest noe som ligner på Vimp eller Tidal I dag. Altså, ja, altså det var faktisk... Digitale plattformer. Ja, det var på en måte starten på Vimp, dette her. Mm. For det ble etter hvert Vimp, og så ble det Tidal. Ja, og dere var tilknyttet der I 7-8 år, har du fortalt ja. Meg. Ja. Ja. Etter hvert så bare... Altså, Tidal bestemte seg bare for å slutte akkurat den delen der. Mm. Så vi skiftet da en... distributør, en amerikansk en, som I tillegg da til å distribuere ut musikken til strømmetjenestene, så kan vi også prøve oss å sende inn musikk til en del klienter da, som trenger det til forskjellige bruk, for eksempel I media, reklamefilm og alt mulig rart. Ja. Ja. Spennende. Så vi har vært tilknyttet der noen år nå, og fikk reutgitt albumene vi hadde fra før der. Mm. Og så tok det vel litt tid der, men plutselig så jeg at en av låtene mine var blitt shortlista. Shortlista? Hva det? Ja, shortlista det rett og slett at man... Vi satt på en kort liste, for å forklare det veldig kort. Ja. Nei, altså, vi averterer jo etter for eksempel at nå trenger vi en låt som sånn og sånn til et prosjekt vi driver med. Mm. Og så kan man da sende inn, mm. og så sitter det noen da og hører igjennom I hvert fall litt av det, mm. og lager en kortere liste til videre vurdering. Og da... har det da sikkert blitt sendt inn I hvert fall over 1000 bidrag ofte, mm. og da den kortlista som regel nede I cirka 10 da, 10-20. Ja. Og vi blir, både mitt og Trines, blir jevnlig havnet på sånne shortlister. Mm. Noen ting som har gått gjennom nåløyet noen få ganger, Og vi var faktisk veldig gira en dag da vi plutselig så at vi var på en shortliste på et prosjekt som skulle gi $100,000 på en låt. Oi, såpass. og da ble vi ganske svette, men prøvde jo selvfølgelig å holde roen, og dette går jo ikke antagelig. Det andre som kommer til å få det, og det skjedde jo ikke, men det gøy å oppleve sånt. Da. Det vil jeg tro. Du jo en relativt åpen fyr. Ja. Og dere, og da mener jeg sier dere, så mener jeg deg og Trine, dere har relativt et åpent forhold til en del utfordringer som Trine har. Trine har jo slitt med mye angst, store deler av livet sitt, men kanskje spesielt I cirka siste 15 årene. Okay. Og det helseangst som står liksom og ruver på toppen ja. Av en del. Altså hun har en litt sånn sammensatt bilde der. Mm. Og det klart det farger jo mye av livet vårt. Mm. På mye vondt selvfølgelig, men på en god del godt også. Ja. Men det klart, når man har helseangst, og altså hvor man da veldig redd for sykdom, mm. så jo pandemi en stor utfordring, for å si det mildt. Det skjønner jeg. Ja, så vi har hatt noen ganske tøffe årene, og har det for så vidt fortsatt, selv om nå ting går virkelig den rette veien, så det mye som nok kommer til å bli sittende igjen lenge. Mm. Hvordan påvirker det her både hennes og din
musikalske prosess? Ja, jeg tror jo egentlig at det med angst og kreativitet henger litt sammen. Mm. Man har i hvert fall veldig mange eksempler på det, at det en god del mennesker som opplever angst, at de tilfeldigvis ofte veldig kreative også. Ja. Så hos henne ligger nok de tingene veldig nær. Det vel litt det at hjernen spinner av gårde, som er det. Det gjør den jo når det gjelder angst, og det gjør den også på gode måter. Mm. Du har jo sagt at Trine er jo et veldig levende menneske. Ja. Og hun har brakt deg langt utenfor din komfortzone mer enn en gang. Og du har en historie med Stevie Wonder. Ja, det, altså, for å si det sånn, da, altså, Trine, det hun virkelig ikke sliter med, sosial angst, for å si det på den måten. Ok. Altså, hun finner det helt naturlig å ta kontakt med egentlig nesten hvem som helst. Mm. Og en gang brakte det oss helt inn backstage til Stevie Wonder, hvor vi ble sittende sammen med han i 20 minutter og prate. Så kult! Det ble nok mest prat fra fruen og Stevie, men det var et helt ekstremt øyeblikk for oss begge. Altså, Trine har Stevie Wonder helt opp på øverste plass. Han veldig høyt hos meg også, for jeg veldig fascinert av både all den keyboard-bruken. Han var veldig sånn pioner for på 70-tallet. Mm. Og ikke minst denne akkordbruken hans da, er utrolig fascinert over. Og så er han jo en fantastisk sanger også. Og så er han jo et fantastisk menneske også, rett og slett. Så det var et utrolig varmt og flott møte. Det må jeg si. Det må jo ha vært en once in a lifetime experience. Ja, men jeg har telefonnummeret vårt. Han har det? Ja, han har det, og han har sagt at han skal ringe. Ja. Nå begynner det å bli noen år siden, så vi håper ikke på noe spesielt. Det kan jo selvfølgelig hende han bare ringer for å si at han er glad i oss. Ja. Men vi får se. Ja. Når det gjelder musikken din, ja, så har du fortalt meg det at de her siste to utgivelsene dine, så har du prøvd å finne mer og mer din egen stil, ja, og at du egentlig gir mer og mer blaffen i hva andre syns om musikken din. Ja. Hva er grunnen til at du har kommet dit? Ja, det sier det. Jeg tror egentlig det tok veldig lang tid for meg å egentlig skjønne helt hva mitt behov var i musikken. Ja. Man, altså det er jo kjempefint alt dette her, at man utforsker så mange forskjellige deler av musikken som jeg har gjort. Mm. Og det er en kjempeforutsetning for at ting blir det det blir. Ja. Jeg husker jo når jeg startet med å lage musikk og lage den ene låta etter den andre, så husker jeg at jeg ble ofte veldig irritert når Trine sa til meg, «Og dette er så deg!» på hver nye låt jeg kom med, så, og dette er så deg, så liksom, så, ja, men nå har jeg jo prøvd å gjøre noe annet, tenkte jeg, så nå har jeg prøvd å gjøre noe helt nytt, ja, det låter så deg. Så har jeg nå da begynt, heldigvis da, for meg, for min egen del, og jeg tror egentlig for alle andres del også, jeg har begynt å omfanne litt det der, at selv om jeg prøver hele tiden å pushe grenser og gjøre noe nytt, så er det egentlig bra at det låter som meg? Ikke sant. Hvis det ikke skal låte som meg, hva søren skal det låte som da? Jeg aner en sånn, en viss tendens til å ha en indre kritiker som er rimelig sterk. Ja, ja. Den er kjempesterk. Og jeg sitter jo faktisk, mens jeg spiller, så sitter jeg og tenker, nei, du må ikke gjøre sånn. Nei. Det må være mer sånn. Altså hvis jeg for eksempel lager en så, det vil si en ganske enkel melodi som Circumspection for eksempel er egentlig, ja, ja, så sitter jeg og lurer på,
Ja, blir dette, blir ikke dette litt for enkelt? Så jeg har en del, god del sånne tanker alltid, og på en måte, det kan være både din venn og din uvenn det. Og de siste har jeg på en måte bare prøvd å sette, når jeg setter meg ned, la intuisjonen ta egentlig meg et eller annet sted som jeg kanskje ikke trodde da. Ja. Og prøve å ikke stoppe meg selv hvis jeg synes at nei, dette blir kanskje for dumt. Nei. Fordi det jeg stort sett egentlig opplever er at ok, kanskje grunnideen ikke er så genial, nei. Men det er så utrolig mye jeg kan pakke rundt det, og det er egentlig hvordan jeg utfører dette, som, det er jo det som blir sluttproduktet, som folk skal høre, ikke den første grunnideen som du synes var latterlig. Nei, og det er kanskje litt grann å vende liksom litt tilbake igjen til det her Reodor Felgen, innfallsmetodmåte å lage musikk på. Ja. Ja. Vi skal hoppe litt grann videre fremover, og vi skal snakke litt grann om den siste utgivelsen din, The Composer's Nightmare. Ja. Fordi at i 2020 så ble du med på en filmmusikkonkurranse som ble arrangert av softwarefirmaet Spirit Audio. Ja, det var en kjempespennende mulighet, fordi det finnes jo en HBO-serie som heter Westworld. Ja. Og det her filmet hadde greid å få da rettigheter til å bruke et lite klipp derfra på drøye rundt 4 minutter, tror jeg. Ja. Og jeg har alltid vært nysgjerrig på det med filmmusikk, så og dette ble på en måte en sjanse til å prøve å utforske det. Mm. Så da prøvde jeg jo det. Ja. Og det tok jo en god del tid, men da var jo akkurat da var store deler av verden egentlig stengt ned. Så ja. Jeg hadde jo tid. Det var bare det at det hadde jo 10.000 andre også. Så det ble utrolig mange som sendte inn bidrag. Og når det er over 10.000 som har sendt inn, og hvert bidrag tar 4 minutter å høre på, ja. Så tviler jeg på at alle bidrag ble hørt. Mm. Så om det ble hørt, eller om, ja, hva, om jeg i det hele tatt har blitt vurdert, det aner jeg ikke. Nei. Men det spiller ikke noe særlig stor rolle, fordi jeg fikk prøvd meg på det, og ja. Fikk et resultat av det som i hvert fall jeg synes var gøy å gjøre, og synes det låt ganske greit. Mm. Og så var jeg faktisk med i enda en konkurranse, som Abbey Road Studios arrangerte, som var en helt annen type. Ja, vel. Men der var det også sett da, musikk til en tegnefilm, var det da. Ja. Det var bare et par minutter, vel, så vidt det var. Ja. Men så, altså det gikk jo ikke gjennom det heller, men jeg var litt nærmere der, for så vidt. Mm. Men når jeg da hadde de to stykkene, da, så ble etter hvert tanken at jeg kan ikke bare la det ligge. Så jeg må jo prøve å gjøre et eller annet ut av det. Ikke sant. Så hadde jeg et par andre ideer liggende også, som, og alt dette her oppdaget jeg da rundt Halloween i 2019. Nei, unnskyld, 2020, at ja. Dette her passer da egentlig litt inn i Halloween-tema. Ja. Så da tenkte jeg, ok, da skal jeg bare sette meg et mål da, så skal jeg prøve å komponere så mye som mulig som jeg tenker kan være litt sånn i Halloween-sjangeren. Ja. Bare prøvde jeg det. Og da ble det til slutt dette lange albumet som nærmest, altså det består av enkeltlåter, men alt flyter litt i hverandre. Ja. Det er ikke alltid en klar overgang, og en god del temaer blir gjentatt her og da. Så det er litt sånn her konseptalbum det? Det er et konseptalbum, rett og slett, ja. Og da her strykerne kom inn i bildet da, som vi hørte i sted. Ikke sant. Sånn som jeg har skjønt det, så har det en det albumet, det baserer seg på en story, en slags handling hvor en komponist ligger og sover. Ja, altså komponisten
kommer på, vet jeg, øyeblikket før man sover, så spinner jo ofte tankene litt I forskjellige retninger, og ja. Noen ganger så kan det dukke opp en melodi. Ja. Det jo egentlig verst tenkelig øyeblikk å finne på en melodi, fordi den jo ikke sikkert du husker når du våkner igjen. Nei, kjenner til den. Så litt det som grunnideen, at ja. Komponisten sovner, og så får han en god del natt. Mareritt og prøver opp midt I mellom alle disse marerittene og komponerer videre og støter på mye rart da, I løpet av natten. Ja. Og det bringer oss egentlig litt grann til det her siste stykket vi skal høre. Og har du lyst til å si noe om det stykket? Ja, altså det har jo en pussy titel. Ja. Det heter Atle Antonsen Reacts to Keyboard Solo. Ja vel. Og ja. Og ja, titlen sier jo litt. Mm. Altså, jeg har jo fått veldig mye rare ideer I løpet av den tiden jeg lagde dette albumet. Ja. Og det veldig vanskelig å forklare hvor disse ideene kommer fra, men både jeg og Trine veldig fascinert av Atle Antonsen. Mm. Han vel kanskje den komikeren vi setter høyest. Og som tidligere nevnt, så jo ikke Trine noe, hun ikke noe særlig sperre med å ta kontakt med folk, så hun har jo da også hatt litt kontakt med Atle Antonsen. Ja. Og så fikk jeg plutselig en idé om å bruke et sånt utbrudd som Atle Antonsen litt kjent for å gjøre, I hvert fall I Misjonen-podcasten han har sammen med Johan Golden, når Atle Antonsen litt syns at det altså når de har et tema rundt noe som han syns virkelig noe fjas, ja. Så har han et ganske voldsomt utbrudd. Ja. Sånn som bare han kan gjøre det. Ja. Og det utbruddet... Det ikke så kjempeofte han gjør det, men det dukker opp noen ganger, og det synes jeg så utrolig morsomt. Og så fikk jeg en sånn rar idé om å bruke det. Ja, ok. Og det en sånn idé som litt kjip å få, fordi med en gang jeg får den, så tenker jeg, jeg får ikke til det, jeg kan ikke bruke det. Ja. Men så har jeg da heldigvis denne kona mi som ikke synes det noe vanskelig å spørre om sånt. Mm. Så plutselig så satt jeg da med tillatelse til at ja, men det kan du få bruke. Og fikk et opptak av Atle, det får du lov til å bruke. Ja. Ok. Ja, og egentlig hadde jeg tenkt å skjule det litt, sånn at det ikke var så fremme I lydbildet. Men så var det Trine igjen da, som overtalte meg til at nei, det pusher du frem. Og så tenkte jeg at egentlig så må låta hete Scary Clown. Reacts to Keyboard Solo. Ja. Fordi jeg synes det var litt voldsomt å bruke navnet hans, men så spurte han om det også, og han hadde tommel opp for det også. Det faktisk litt noe han ikke pleier å gjøre I det hele tatt. Nei. Han ikke så veldig glad I sånt. Men han synes den ideen var såpass sprø at, at han ga tommel opp for det. Så det egentlig store deler av låta jo at jeg spiller en keyboard solo, som av en viss lengde, og så bryter til slutt Atle Antonsen, antagelig fordi han dette synes han kanskje blir litt langt og litt mye fjas, ja. Da bryter han ut I hva han mener rundt det. Okay. Men det hører til historien da, at for å gjøre på en måte ironien komplett, så... Han fikk jo selvfølgelig høre sluttproduktet, og ja, han syntes det var spennende. Og det, når man hører låta, så skjønner man at det jo å bringe ironien, ja, at det blir helt komplett. Ja, så bra. Da skal vi høre på den snart. Dersom du sitter der ute med en komponistspire, eller en tekstforfatterspire, en poesispire I magen, og du har lyst til å vise det du holder på med fram, eller at du kjenner noen som du mener fortjener å bli fremsnakket litt, kan ikke du sende meg en mail?
Jeg lover å svare deg alle som sender mail for svar. Og mailadressen den finner dere jo i brødteksten. Ja, Frode, da har vi kommet til veis ende i den her veldig hyggelige praten. Du en spennende mann. Tusen takk. Det er ikke alltid jeg tenker det selv, men det var hyggelig å høre. Og jeg vil benytte anledningen til å takke deg for at du ville være med på podden her hos meg. Tusen takk for at jeg fikk lov til å være med. Dette er veldig pris på. Ja. Og jeg ønsker både deg og Trine lykke til videre med fremtidige prosjekter. Takk for det. Og så håper jeg det at kanskje jeg kan få lov til å invitere deg tilbake igjen ved en senere anledning. Når det kommer noe nytt ifra deg. Det kommer garantert noe nytt. Det tror jeg kan, i hvert fall kan love, og jeg vil gjerne stille opp igjen. Det var hyggelig. Mm. Ja. Neste lørdag så skal vi stifte bekjennskap med en kar som heter Oliver Kersbergen og et bandprosjekt som heter Sleepyard, et psykedelisk popband ifra Oslo. Men det må dere nesten vente til neste lørdag med å høre litt mer om. Da takker Frode og meg for nå, og vi avslutter da med å høre Atle Antonsens Reacts to Keyboard Solo ifra albumet The Composer's Nightmare av og med Frode Andresen. Ha en skikkelig fin lørdag, og på gjenhør neste lørdag.